Ikke spør, det er forbudt å vite, hvilken slutt på livet for meg, hvilken for deg, gudene vil gi og leukonoia, og ikke test babylonske tall. Hvor mye bedre er det å tåle hva som skjer? Hvorvidt mange vintre Jupiter vil gi til oss, eller om den siste dette, vinteren som nå ødelegger det turenske havet mot klippene av pimpstein. Vær viss, rens vind og begrens det lange håpet til en kort tidsperiode. Som vi snakker, unnslippe den ugudelige tiden. Grip dagen så lite som mulig, stol naivt på fremtiden. Er det ikke overraskende at ordene Carpe Diem brukte århundrer som uttrykk for munter optimisme kommer fra et dikt som høres ut så alvorlig, enda tragisk? Dette diktet ble skrevet 2040 år siden, da Horaz var 42 år gammel. Det var ikke hans siste vinter. Jupiter ga ham 15 år mer, men han faktisk døde på terskelen av en vinter, den 5. dagen før kalender i desember i år 746 fra grunnleggingen av byen. Eller som vi sier det i dag, den 7. november i det 8. året før Kristus. Og når jeg sier ordene før Kristus, kan jeg forestille meg hvor overrasket Horaz ville være da han skrev dette diktet og tenkte på fremtiden, hvis vi hadde fortalt ham at det største endringene i imperiet og verden, selv endringen i måten folk teller årene av sitt eget liv, vil skje ikke på grunn av sine mektige venner i Roma som keiser Augustus, men på grunn av en liten jente som nå er bare et par år gammel, heter Maria og bor i den fjerne provinsen av det romerske imperiet kalt Galilea. Når jeg leser dette diktet på latin, er jeg alltid overrasket over at vi ser disse ordene akkurat som millioner av mennesker har lest dem i tusenvis av år. Romerske keisere og menneskene som skrev Det nye testamentet, for hvem dette var allerede en berømt gamle dikt, og det store forfattere som skapte litteraturen, som har blitt hjørnesteinen i de samme språkene som jeg har oversatt dette diktet til igjen. Vi vet ikke om Leukonoe var navnet på en ekte kvinne. På gresk betyr det hvitt eller rent sinn, hvor leukos betyr hvitt eller rent, som i ordene leukositter, hvite blodceller eller leukemi, hvitt blod, og nous betyr sinn, som i ordene noosfære, kognitive eller gnostics, og navnet samsvarer perfekt med rådene for å holde våre tanker fri for problemer og bekymringer, som om vi filtrerte sediment fra vind, og for å nyte hver dag som det er, fordi vi aldri vet hva fremtiden vil bringe. Tune quasi ris, sirene fas, quem mihi quem tibi, finem dide derint, Leuconoe, nec Babylonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credula postero.